Skal vi se. Nå skal vi spille. Og forresten, det seneste ryktet går at vi har solgt 4 CD-er, er det det? Det er... Ja, hei, det er dem! Hei! Ja, hva med da? Så jeg har li sagt opp mitt arbeide, fordi det her går jo å stryke da. Yes. Ja, men det er titelnummeret. Det heter Seven Frogs. Og går også i en skør taktart. Thank you.